sånn awkward start på videoen, for jeg er ganske sikker på at hele leilighetsbygget mitt hører meg snakke og ta den introen akkurat nå. Jeg sitter nå i gangen utenfor leiligheten min, og jeg tenkte å ta dere med på en etterlengtet leilighetstour. Jeg har snakket om denne videoen helt siden jeg flyttet inn her, og jeg føler meg endelig klar til å vise dere alt. Det å flytte inn en leilighet, det tar på en måte lang tid å bosette seg og bo seg inn. Og jeg har ikke vært så fan av å rushe prosessen, fordi jeg ønsker ikke å feilkjøpe masse ting, eller gjøre feil i leiligheten min som jeg ikke blir fornøyd med. Men nå er alt på plass. Jeg har fått inn hyller, jeg har fått inn neonskilt, jeg har fått inn korktavler, tapet. Jeg er endelig klar til å ta med dere på besøk. Jeg håper dere liker te. Så har jeg kaffe også, og saft da, for så vidt, hvis du foretrekker det. Selvfølgelig gangen. Gangen har store garderobeskap og er for øyeblikket malt i en veldig mørk blåfarge. Og jeg er enda litt usikker på om jeg burde beholde denne mørke fargen eller ikke i gangen. Det er på en måte lettere å finne seg i at den er mørkeblå enn å male over fire strøk. I tillegg så har de malt mørkeblå inni skapene. Og er det én ting jeg ikke gidder å bruke tid på, så er det å male inni skapene. Så uansett om jeg maler gangen eller ikke, så kommer innvendige skapene til å forbli mørkeblå. De har ikke spart på kvadratmeteren i gangen. Den er ganske svær, og det er veldig deilig, for jeg elsker at leiligheten har på en måte en kjerne, og det er gangen. Man må gjennom gangen uansett hvor du skal. Pluss at jakker er min store kjærlighet her i livet, så jeg trenger stor skapplass. Ganske store deler av denne leiligheten var mørkeblå når jeg flyttet den her, og jeg har malt absolutt alle rom som er her. Jeg har ikke orket å shine hvert eneste rom, så jeg kommer på en måte bare smårykket imellom hver shot, så hva ser du der? Det første du ser når du kommer inn i leiligheten min er det her. Vi har knagger som jeg selv har hengt opp, hvor to av dem hadde dette på midten. Og så en liten oppbevaringshylle. En smal liten skrytevegg. Selvsydd tote bag. Sengen til mye som hun absolutt hatet i starten, men ikke kan leve uten nå. Teppet som jeg kjøpte til visningen på min forrige leilighet, men som passet enda bedre inn her. Og hele den veggen her som bare er skapplass. Den største drømmen er egentlig å få inn et helspeil på en av disse skapdørene, men det har jeg ikke fått til enda. Det har vært veldig praktisk med tanke på at nå går jeg inn i heisen for å se hvordan antrekkene mine ser ut. Her har dere en liten før og etter av gangen. Veldig masse hyggelige folk her, og de er veldig ordentlige og flinke. Men en ting som irriterer meg grønn, er at vi får ikke lov til å ha dørmatter. Så gangen min på innsiden blir så evig skitten så sykt fort. Og jeg prøvde å plassere en dørmatte på innsiden, men døra er så lav, så den bare dytter dørmatten. Det er et problem jeg jobber med å løse. Vi kan så gå videre og gå inn på det rommet som var en stor grunn til at jeg ville flytte. Nemlig kontoret mitt. Hvis vi går rett frem fra gangen, så kommer vi frem til det minste soverommet. Og her har jeg vel egentlig kommet til konklusjonen om at jeg ønsker å skape mitt drømmekontor. Jeg jobber veldig mye hjemmefra, pluss at jeg har ganske mange kreative hobbyer som krever ganske mye. Så det å bare ha et rom for alle sånne kreative roteprosjekter var veldig ideelt for meg. Hvis jeg ikke hadde funnet en leilighet som hadde et eget kontor, så hadde jeg antageligvis ikke flyttet. Vi kan starte med det første du ser til venstre. Dette er egentlig et totalt fargekaos, men jeg elsker det. Vi har masse stoffer som jeg ønsker å sy noe av. Alle bøkene mine er samlet på ett sted. Printeren min som jeg bruker relativt ofte. Masse fargetusjer. Mine favorittbøker. Og alle mine tidligere bullet journal-bøker og notatbøker. Eskene jeg fikk vannkokeren og mumibrødristeren min i. Litt sånn ekstra greier jeg ikke har et sted for ennå. Og så til favorittplassen, pulten min. Jeg er veldig fornøyd med at alle møblene som er her, de er fra den gamle leiligheten. Fun fact, med denne lampa hadde jeg på barnerommet mitt når jeg var liten. Jeg har da god pultplass her til å sy. Og så har jeg hjørnet her hvor jeg kanskje bruker mest tid på å sitte. Her redigerer jeg alle videoene mine, og her er bøkene jeg har aktivt akkurat nå. Og når du snur deg forbi vinduet, så har vi et gammelt syskrin som har stått på loftet mitt i all evighet. Jeg er glad for å endelig ha det her. Noen toalettmapper som jeg har sydd. Og det aller beste med hele rommet. Jeg hadde en stor drøm om korktavle på kontoret mitt, og det har jeg endelig fått. Kork er overraskende dyrt, så jeg var litt sånn spent på om det var verdt det, men jeg føler virkelig det var det. Det gir litt mer personlighet til kontoret, og personlighet var noe som var veldig viktig for meg å få inn i alle rommene her, fordi at dette er en nybygg.
Jeg synes ikke nybygg egentlig er så koselig. Og helt til slutt så vet du jo at kontoret mitt inneholder masse sånne elektriske greier og masse ledninger som jeg ikke har fått kontrollen på. Dette er kanskje det rommet som alltid har mest rot, men det er sånn gladrot. Jeg blir glad av å være her i rotet. Eller jeg tar det tilbake. Det heter ikke rot, det er kreativt kaos. Videre nå så skal vi da ut tilbake i gangen og inn døra til venstre. Og her er det også bittelitt rot jeg må flytte fordi at jeg har besøk. Hvis vi så går tilbake til gangen og inn den siste døra, så kommer vi til det største soverommet, og denne her kommer jeg til å beholde som soverom. Fargene på veggene på disse soverommene er egentlig ikke så ille, men jeg føler ikke at den er helt meg. Det blir veldig fort en farge rett fra et interiørmagasin, og det er veldig lekkert, men jeg føler meg ikke helt hjemme i sånne beige toner, så jeg har valgt å male begge soverommene. Dette her er da soverommet mitt. Dette rommet her synes jeg egentlig var sykt vanskelig å innrede, for det var ikke noe naturlig sted å sette klesskapet uten at det kom til å ta så stor plass av rommet. Pluss at jeg ønsket luksusfølelsen av å ha senga midt i rommet. Jeg har aldri hatt så stor plass for at det var mulig å gjøre det, så jeg ønsket det denne gangen. Målet mitt med dette soverommet var at det skulle være lune farger, vi skulle gjemme bort klesskapet. Jeg ønsket tapet og et eller annet sted å gjøre sminken min. Og jeg har fått veldig god hjelp av pappa til å virkelig få til dette rommet, og ja, dere må bare se. Det første du ser når du kommer inn i rommet, det er senga midt i rommet. Så den nydelige tapeten vi har fått på bak senga. Samme lampe fra forrige leilighet. Og så mye sin lille seng borti der, som den absolutt ikke bruker. Men det som er helt fantastisk med denne løsningen, er at når du går bak her, så finner du klesskapet mitt. Så da har jeg fått inn klesskap her. Og så har pappa bygget en stor oppbevaringsboks baki der. Og det samme skjer hvis du går helt på andre siden. Baki her er det også klesskap. Og på den måten så har jeg da fått gjemt klesskapet. Jeg har fått sengen midt i rommet. Eneste som er litt irriterende med akkurat den løsningen som jeg ikke tenkte på før vi gjorde det, er at nå har jeg ikke noe sted å ha tingene mine når jeg legger meg. Det er ikke plass til nattbord. Så videre til neste del av soverommet. Når jeg da våkner på morgenen, så er det her det første jeg ser. Vi har da for det første masse lys fra den første balkongen min. Og dette er da et perfekt sted å sitte og dolle seg litt på morgenen. Alt i alt veldig fornøyd med hvordan soverommet ble, og her kan dere få en liten før og etter. Videre så går vi ut av den døren, og jeg kommer til å guide dere over til det mindre spennende rommet før vi går over til det mest spennende. Hvis vi går inn den første døren til høyre, så kommer vi inn på badet. Og dette er et veldig nytt og fint bad, og jeg kommer ikke til å gjøre noen egentlig forandringer her annet enn å sette ned en vaskemaskin. Jeg vurderer tørketrommelen også, men jeg er litt usikker om det er verdt det. Men det er ingenting å pirke på badet. Alt er kjempefint, det er dobbelt så stort til hva jeg er vant til. Badet er kanskje det rommet med minst forandringer, fordi at det var nesten perfekt når jeg kom hit. Men jeg prøvde å gi det litt sånn farger og personlighet her og der. Det første du ser når du kommer inn, det er selvfølgelig vasken og speil. Og jeg klarer selvfølgelig ikke å ta vare på planten min, så bare vi ignorerer den. Den er ganske død nå. Ved siden av speilet så ser vi håndklær som jeg har hengt opp for å dekke over det sikkerhetsskapet som er bak her. Har noen bilder på veggen som også er fra den forrige leiligheten, og denne her er mamma som har laget. Har min elskede vaskemaskinen som motiverer meg med å synge sanger, og litt håndklær på toppen bare for å dekorere litt. En veldig basic, men veldig flott dusj. Litt div såpe her og der, en skittentøyskurv som egentlig ikke skal stå der, men som har endt opp her over tid. Over toalettet akkurat nå så er det litt lys, tilfelle jeg ønsker å ha litt koselig stemning her. Det er ikke så veldig mye å si om badet, men jeg er fornøyd med at vi har fått inn litt farger her. Men den aller beste parten med badet mitt, det er det speilet som hang her fra før av. Bare se nå. Dette er altså det beste med å bo for deg selv, for det er at du slipper å dele skapplass med noen andre. Og nå tenker jeg å gå over til det rommet jeg er mest fornøyd med, nemlig stuen og kjøkkenet. Så da må vi tilbake, ut døra fra badet, inn i gangen, og inn døra her.
ut tilbake i gangen og inn den neste døren, så kom vi ut i stuen kombinert med kjøkkenet mitt. Jeg vant til å ha kjøkken i et eget rom, så jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å bli å ha en litt sånn åpen løsning. Jeg likte at det kommer til å lukte mat utover hele stua, og at gjester kommer til å se hvor forferdelig jeg er på kjøkkenet. Det har vært litt fint å kunne lukke døra. Stuen er også veldig mørkeblå, og denne kommer jeg faktisk til å male. Kommer til å vise dere farger og litt sånn stas etterpå. Og så er jeg så heldig at utifra stua så kommer jeg videre til en balkong. Det første du ser når du kommer inn er stua. Og endelig kan jeg snakke om det jeg har hengt opp på veggen. Vi har virkelig min drømmesofa, spisebord og teppe fra forrige leilighet, samme bildevegg som sist, og samme TV-bord. Mia har enda en seng her, hun har legit en seng i hvert eneste rom, og hun har en liten kasse med leker. Men vi må faktisk ta og snakke om stjernen i rommet, for jeg har drømt om denne her. Som jeg snakket om tidligere, så ønsket jeg at leiligheten skulle ha personlighet. Og jeg kommer ikke på en bedre måte å gi leiligheten personlighet enn å ha et selvtegnet neonskilt på veggen. Dette er en tegning av meg og min, inspirert av mitt bursdagsbilde som ble tatt på 20-årsdagen min i fjor. Og det er enkel neon som har fått denne drømmen til å bli virkelig. Jeg har bestemt hvordan farge jeg vil ha, hvor stolen skal være, og det at jeg faktisk klarte å få med så mange streker i tegningen min inn i dette neonskiltet, forventet jeg virkelig ikke. Jeg trodde at jeg måtte forenkle tegningen min relativt mye for at de skulle klare å lage den, men de har bare levert. Jeg vet også at de har ganske mange standard neonskilt hvis man ikke har lyst til å designe den selv, men det må jo være noe av det beste med neonskilt, det er at du kan designen helt selv. Og så var det mye mer proff enn jeg forventet, for jeg fikk med fjernkontroll til og med, hvor man kan skru opp og ned lysstyrken. Så hvis du ikke vil ha total neonpartystemning, så kan man også skru den ned til litt sånn hverdagsbruk. Eller bare skru den helt av for å spare strøm. Og enkel neon har også vært veldig snille, fordi at jeg har fått en rabattkode som jeg får lov til å dele med dere i denne videoen. Enkel neon har som mål å bli den enkleste måten å bestille neonskilt i Norge, og derfor har de også laget en veldig enkel rabattkode til dere. Rabattkoden er bare Mina, i store bokstaver. Jeg kommer til å skrive litt mer nøye om rabattkoden i beskrivelsen, om det er interessant. Men jeg har bare lyst til å bruke denne delen av videoen til å takke enkel neon for at de gjorde den drømmen virkelig, for at jeg kommer til å ha med denne her for alltid. Videre i stuen så kom vi også til noe som ingen andre heller har, nemlig min spesiallagde mumihylle. Denne hylla har jeg snakket om i en halv evighet, og endelig så er den ferdig laget. Den er snekret av en venn av pappa som også jobber som snekker, og den er helt amazing. Den hylla er akkurat som jeg ønsket meg, og det er sykt gøy å vite at det er den eneste som finnes i hele verden som er akkurat sånn. Jeg har fått lov til å velge hvilken lakk jeg skal ha, hvordan treverk den skal være i, hvor mange plasser det skal være. Det er plass til 86 kopper her, og jeg har ca. 50 i den. Og videre til hylla så kommer vi inn til et nytt hjørne som er kjøkkenet mitt. Kjøkkenet var superkjedelig når jeg flyttet inn her. Det var grått med et lite innhakk her, og veggene var mørkeblå. Så her har det skjedd veldig mye. Jeg har malt hvert eneste skap, og veggen over, mellom, overalt er det malt. Samtidig som jeg synes det er sykt stas at det er plass til et spisested her. Dette er det samme bordet og de samme stolene som jeg hadde i Oslo, men de passet egentlig enda bedre inn her enn de gjorde i min forrige leilighet. Og det er ganske artig fordi at jeg har tatt meg nesten alt jeg eier av møbler fra Oslo-leiligheten og plassert inn her. Og selv om det er de samme leilighetene, så har jeg en helt annen følelse i denne leiligheten enn jeg hadde i Oslo. Det er de samme møblene, men det har blitt så annerledes. Så vi har da spisested, mysig spisested, hun har ikke spist opp i dag, ser jeg. Her har jeg hengt opp speilet som jeg hadde i stuen min i Oslo. Og så har jeg en høyttalerlampe her på kjøkkenet, fordi jeg alltid hører på musikk når jeg lager mat. Mumibrødristeren min og vannkokeren er selvfølgelig med en liten sånn te-stasjon. Og jeg har også en liten pasta- og havregrøt-stasjon her, med litt vasketabletter på siden. Og det er egentlig kjøkkenet og stua mi i ett. Jeg håper du har en strålende fin morgen, kveld, ettermiddag, uansett når du ser denne videoen her. Og så setter jeg enormt stor pris på at dere henger rundt her, for at uten dere så hadde det ikke vært mulig for meg å ha denne leiligheten i det hele tatt. Nå har jeg lagt ut videoer her i snart 5 år, og vi startet på garasjen, og nå er vi i leilighet nummer 2. Så tusen takk for at dere har vært med hele veien. Ta vare som alltid.